I sofaen sitter kanskje landets mest nybakte pastor. Det er Gjermund Øygarden. Velkommen til deg. Tusen takk. Ja. Tusen takk. Og du er pastor i Salem i Bergen, og ble det nå i januar? Det stemmer. 1. januar, så det har gått litt over en måned. Ja, og så er det ikke alle som vet hvem du er, så vi vil gjerne bli litt kjent med deg. Ja, ja. Det skal du få lov til. Ja. Hvem er du, Gjermund? Ja, hvem er jeg? Gjermund, 25 år, gift med ei som heter Birgitte, og nå må jeg begynne å si det, ja, jeg jobber som pastor i Salem i Bergen, som er en stor, flott menighet midt i byen, med en lang historikk. Og håper å få en like lang, god historikk i fremtiden. Ja. Det er liksom kort om meg da, så ja. Mm. Ja, og det er ikke så mange som kjenner deg i byen. Du kommer fra et annet sted, og en annen dialekt og alt sånt der. Ja, ja. Så vi har invitert deg her rett og slett for å bli kjent med deg. Så du må fortelle oss, for vi vil begynne tilbake når du var et barn. Og da vokste du opp i Telemark. Ja, stemmer. Hvordan var det? Tilbake til dopsdagen. Ja. Som i alle konfirmasjoner, hvor skal vi begynne? Man begynner med starten. Men ja, tiden i Telemark, det der jeg, min far kom fra Telemark. Lang historie kort, han ble frelst i en vekkelse der, og møtte min mor der på de møttene, og var naturlig å slå seg ned der. Og jeg er yngst av en søskenflokk på 3. Så vi hadde en del gode år, jeg vil si, i Telemark da. Oppvokst i en kristen familie, og med en fot på bedehuset. Min mor som oppvokst i misjonssambandet, og mer om bedehuskultur, og så med min far som oppvokst mye mer sånn pinsekarismatisk familie da. Så jeg har liksom hatt begge føttene i begge plasser med søndagsskole. Jeg tror det har vært søndagsskole i begge plasser, men jeg husker søndagsskolen i Betel og Pinsemenigheten veldig godt da, for det var veldig bra søndagsskoleopplegg, og så husker jeg veldig godt også misjonsmøtene på bedehuset. Og opplever at jeg har fått liksom best of both worlds da, i den oppveksten. Og så liksom, bodde det at jeg var 9, og det var for de som har vært 9 år, så vet de at de 10 første årene, det er liksom en dans på rosa hjerna for mange. Og det var det også for meg da. Så når familien min etter med og med menn valgte å flytte tilbake til Rogaland, der min mor kom ifra, litt på grunn av det kristne miljøet og sånn, så opplevde jeg nok det at jeg ble tatt ut ifra en ramme som var veldig god for meg og trygg for meg, og så bort til Rogaland, som jeg måtte se tilbake var bra for min tro i dag og sånt, men for meg personlig så var nok det et veldig stort brudd da. Ja, så det var, ja. Det var en litt, det ble litt turbulent for deg. Ja. Ja, forklar litt om det. Ja, det ble nok det mer at jeg sett i ettertid så sier jeg at oi, jeg hadde nok ikke så bra etter vi kom tilbake til Telemark i. For eksempel var jeg opplevde selv at jeg var best fotballbarn i Telemark. Ikke sikkert jeg var det, men jeg opplevde det. Og kom til Rogaland, veldig høyt nivå på fotball, på barnefotballen og breddefotballen der. Og var det kanskje dårligst på laget, definitivt. Og sleit litt med dialekt. Og, altså min mor er fra Randaberg, så jeg hadde det latent til å være litt sånn Rogaland-dialekt. Men det var veldig sånn gebrokkens i starten, og mange trodde jeg var misjonærbarn og sånt, og jeg skulle gjerne ønske at jeg var det. Jeg kunne skylde på det, men jeg hadde ingen unnskyldning da. Og begynte liksom å trøste spiser, begynte å legge på meg, og litt sånn ond sirkel da, som jeg måtte. Jeg visste ikke at det er det som skjedde da, og det er ikke sikkert at det er det som skjedde, men sett etter tid, så var det nok det som skjedde da, at jeg fant måtte, litt trøsten i å. For PlayStation i Telemark hadde vi kun NRK og TV2 og en sykkel. Det var det vi hadde. Mens vi kom til Rogaland, så var det nye muligheter, da, litt latere liv. Det ble en ond sirkel for meg, og ble litt mobba av dialekt og litt av vekt og sånn. Da. Det var aldri bra med mobbing, men det var nok litt sånn. Jeg hadde måtte, de der typiske tingene som mobberne kanskje så etter. Da. Det var enkelt å ta meg, og jeg ble fort irritert. Ja, og hvordan var det du hadde på en måte forlatt denne trygge? Ja. I Telemark, og så ble du litt sånn kastet inn i en ny sfære. Ja, hvordan det var? Mm. Ja, nei, det var jo. Jeg opplevde at jeg i Telemark visste jeg hvem jeg var. Jeg var liksom den personen som gikk på skikarusellen og var god på ski, god i fotball, og visste hvor jeg ville med livet, og vi var den på familien som gikk på tur og på jakt. Og så kom jeg til Rogaland, så måtte jeg miste litt meg selv. Jeg visste ikke helt hvem jeg var. Så det var nok en sånn tøff periode der jeg måtte finne meg selv. Og ungdomsperioden fra du er 10 til du er 15-16, det er jo en periode hvor du nettopp skal finne ut av tingene. Da. Så det at jeg måtte da
hadde mistet den trygge balansen som jeg måtte hadde i Telemark. Det gjorde nok at det ble mer krevende for meg enn kanskje for andre. Da. Ja. Mm. Og så ble en kristen videregående viktig for deg? Ja. Ja. Jeg kom etter kvart på en videregående som heter Tryggheim videregående skole, som en skole som fra 8. klasse til 10. Og så det også videregående skole, da, som gjorde at jeg gikk til ungdomsskolen og fikk en god start der og opplevde at det var trygt om at det var husvarm når jeg kom på videregående. Da. Og jeg trengte liksom å få komme litt vekk fra der jeg måtte flytte til. Litt vekk fra familien, jeg hadde behov for det og måtte begynne litt på ny. Da. Jeg fikk lov til å gå fast på møter og sånt. Men det ble vel også en sånn erkjennelse av at det er fint å gå på møter, men kristenlivet, sett ettertid, da, det handler om mye mer enn å bare gå på møtene. At jeg hadde liksom fått lært en del gode rytmer i livet å gå på møter og sånt. Men jeg personlig hadde ikke fått den rutinen og lært det om det å lese Bibelen og følge, om det bruke tid sammen med Jesus hver dag. Da. Ja, så livet med Gud var på en måte, det var opplært, og ja. Det var litt maskinelt, kanskje? Ja, sånn. Ja, og Bibelen lå på nattbordet, fordi det visste jeg skulle være. Redde opp seng og Bibelen på siden der. Det har jeg hørt liksom med, men det å åpne den, liksom, det jeg husker jeg gjorde av og til å lese liksom 88-oversettelsen i Romabrevet, og jeg skjønte ikke bare hva som sto der. Så ja, det var en måte litt sånn der, det var bra for meg å få det kristne miljøet, de rammene, det trengte jeg nok, men det kunne vært en bedre periode hvis jeg hadde, ja. Ja, og så, ja, du har jo på en måte fulgt Jesus sin karrierevei, sant? Du begynte på snekkelinje. Ja. Stemmer. Min far han er tømrer, og det lå veldig latent for meg om å følge hans fotspor. Jeg har vært alle arbeidsuker, alle arbeidsdager, så jeg har vært med han. Da. Og så tidlig at det var noe jeg ville holde på med, egentlig. Og begynte på tømrerlinjen og syntes det var veldig kjekt. Og, ja, hadde gjort en del, så gjorde at jeg måtte ikke lå sist i rekke i skolen, og det var jo litt kjekt å oppleve mestringsfølelse på det punktet. Og var ferdig på Tryggheim, flyttet hjem, gikk i lære, og syntes det var fantastisk å gå i lære og sånt. Men samtidig jeg hadde et forhold i den tiden der som ikke nødvendigvis var det som var rett for meg på den tiden der. Det var mange ting som jeg ville gjort annerledes for min egen del, men på det tidspunktet så var ikke det bra for meg. Som gjorde at jeg kom heller litt mer vekk fra Jesus enn nærmere Jesus, uten at jeg så de der endringene fra dag til dag. Jeg bare ser på ettertid, ok, det var en stor endring som skjedde. Så jeg merker at dette var ikke noe som jeg nødvendigvis ville fortsette med, uten å gå inn i for mye detaljer i det da. Men så for meg så er det sånn utrolig sånn, det har vært en del trøblete ting i livet mitt fram til det som etter hvert kvart blir sånn skiftet da, i 2015. Der jeg ok, det blir et brudd med kjæresten, det var på en måte tøft, men også godt på noen vis. Jeg slå opp med hun, og så plutselig så fant jeg frem lovsangslisten min som jeg ikke hørt på mange år. Det ble veldig sånn markert endring for deg. Ja, det ble det. Ja. Uten at jeg visste helt hvorfor. Og liksom tune litt tilbake til Gud og lovsang, og så var det en generalforsamling, en sånn sommerstevne som dere snakket tidligere om i dag. Det var veldig, veldig fint på Randaberg i 2015, og der jeg ble, fikk masse forkynnelse. Fikk være i det kristne miljøet igjen, og på denne misjonærinnvielsen, der det var noen som skulle reise til Nord-Afrika, så følte jeg veldig sånn, møtt av Gud. Da. Og for meg så er det litt sånn rart å si jeg ble møtt av Gud. Altså, det er veldig vanlig i andre sammenhenger. For meg så er det sånn at det var rart å si det, men jeg kjente veldig sånn nærmere av Gud. Og de der gamle bedusangene som jeg før hadde bare framsagt, som nesten som fader vår, liksom, uten at jeg ga noen mening med det, men faktisk, ja, saligvis etter Jesus, han er min, liksom. Og jeg synes det var så stort at de måtte lande ned livet sitt for å flytte og fortelle andre om Jesus. Og kjente på privilegium jeg skal få lov til å ta del i det her i Norge, da. Og kjente en sånn dragning, eller kall, eller et eller annet, da, til å gi det samme, bidra. Og jeg og kona mi har kanskje også en drøm om å kanskje reise ut en dag som misjonærer. Altså, vi er misjonærer i Norge i dag, men også kanskje reiser utenlands da, og forteller de unge folkeslagene om frelsen som er Jesus. Og det skjedde den dagen der. Og ja, litt lang historie kort om jeg fikk tak i en bibelleseplan, begynte å lese Bibelen jevnlig, fikk meg en god pinsevenn, som ble pinsekarismatisk venn, og en god kamerat av meg som
utvide litt horisonten min, jeg trengte å få utvide litt blikket på hvem Gud og på en måte livet mitt etter det, det ble aldri det samme, og det kanskje en klisjé, men for meg så det en sånn utrolig sannhet, og alle som kjente meg før 2015, og blir kjent med meg i dag, så hva det som har skjedd med Amon, liksom? Ja, det var en total forvandling av ditt liv, av ditt fokus. Absolutt. Mm. Prioritering av tid, prioritering av penger, yrkesvalg. Sitter her i dag og skal snakke om at jeg har blitt pastor. Det ingen som hadde trodd i 2014. Gud hadde nok en liten anelse at det kunne blitt noe, men nei, det et under, og hver gang jeg forteller historien, så det sånn, jeg burde kanskje være mer frimodig på det, fordi hvis Gud kan bruke meg, altså Gud kan bruke hvem som helst. Ja. Ja, ja, det helt fantastisk. Det det. For livet, det ble lysere for deg etter den tiden. Mm. Og så begynte det å komme litt spørsmål om oppgaver. Du var på en måte, du har vært en person som har vært lett synlig. Ja. Ja. Vært liksom, det har kanskje vært med for barndommen at jeg har stukket meg litt ut da. Og det var kanskje litt, men jeg ble mobba for jeg stakk meg litt ut, og det måtte jeg alltid gjort, og det dessverre kom jeg sikkert aldri til å slutte med å gjøre. Men det gjorde at jeg nok da begynte å lese Bibelen, og tenkte, åh, jeg har lyst til å studere teologi, og jeg liksom går liksom all in da. Jeg er veldig sånn ekstrem, og det måtte en fordel når det går bra, så det negativt når det går dårlig da. Så fikk jeg meg en god og kristen kjæreste, og så begynte jeg på bibelskole, og der det jo masse muligheter, og folk som ser potensial i hva som helst, liksom, og de så potensial i meg, og fikk spørsmål til, kan du være med på det, kan du være med på det, sånn, ja, hvorfor ikke, altså. Og så fikk jeg med det spørsmål etter bibelskoleåret, om jeg ville ta på meg en sånn innsamlingslederrolle, og det sånn her, jeg visste litt hva det gikk i, og nei, det var alt for stort for meg, altså hva i verden skal jeg komme inn der og gjøre noen ting da. Men så kjente jeg, hadde man litt lyst også, jeg hadde liksom lyst til å prøve meg, og ja, så jeg sa jeg måtte ja, og merket liksom at Gud utrustet meg til den oppgaven der, selv om jeg måtte kjente på at det var litt for voldsomt, litt for stort, men jeg hadde liksom, hadde veldig behov for å bøye kne og bare være sånn totalt avhengig av at Gud, nå må du virke liksom, det her går ikke uten deg. Og det var en god erfaring for meg å sette i ettertid, så sier jeg, ok, Gud, han ga meg en mulighet. Jeg var delvis trofast, og han var trofast som han alltid da. Og, ja. Og så kom det nye utfordringer. Fra, ja. For da var du i Salem her i Bergen, og pastor da, Christian Lilleheim, han tok tak i deg og ba deg søke. Ja. På en sånn menighetsutviklerstilling. Ja. Som kan man kanskje sammenlignes med en ungdomspastor eller unge voksenpastor i en halv stilling. Da. Det var i hvert fall voldsomt da. Altså, jeg god med hammer og en firetomspiker. Det var det jeg kunne. Og så har jeg jobbet som vaktmester i Salem, og så fikk jeg den utfordringen. Så tenkte jeg sånn, ja. Han sendte ikke en melding til mange andre. Men jeg får jo vurdere det, og jeg ble helt sånn sjelve når jeg skrev søknaden, og bare sånn, hva skal jeg? Altså, jeg følte ikke at jeg hadde noen kommet med. Men måtte, når han måtte spurt meg å søke, så følte jeg, han fortjener at jeg i hvert fall sendte en søknad da. Så kom jeg til intervju, og svar på noen spørsmål, og når jeg da fikk tilbud den stillingen, så var det sånn der, alright. Men jeg merket det når jeg sa ja og begynte i stillingen med jobb med menn, så merket jeg at her får jeg brukt mer av mine menneskelige egenskaper og etter hvert det som jeg kaller det i dag for mine nådegaver da, inn i dette, mer enn som snekker da, for det der fikk jeg brukt en del, men bare en liten brøkdel. Dette med å skape system og orden, liker jeg. Det fikk jeg brukt masse i denne stillingen. Det med mennesker, få betalt for å snakke med mennesker, det er jo helt fantastisk. Å dele nyheten om Jesus, få lov til å få betalt for det, et privilegium da. Og da så jeg igjen at det var for stor sko, men jeg så også at Gud han var trofast. Ja, så det ble erfaringen din, sant? Ja, igjen. Ja. Mm. Og så kom det enda et spørsmål om enda større sko. Ja, og når du sier det på den måten, så er det sånn, sånn. Men jeg opplevde ikke at det var en veldig sånn, fin sånn, reise. For meg hadde det vært sånn, litt sånn. Men ja, når det da, etter hvert Kristian slutta, det ble utlyst en stilling, jeg bare, nei, det her, jeg trives godt der jeg er.
Jeg har mye uoppgjort. Jeg liker å jobbe ting ferdig. Jeg hadde det prosjektet fremdeles da jeg var I den stillingen. Samme menighet, men jeg hadde liksom likt den, den delen av arbeidet. Og så, ja, det kanskje litt rart å si det, men det jo større å bli pastor, større ansvar og alt det der, men jeg måtte, selv om jeg har hatt et kort liv, så jeg måtte ha, eller prøve å si det, at jeg har måtte et levd liv, og folk opplever større nedturer I livet enn det jeg har, da, men mine nedturer har, har måtte gjort meg sterkere. Og når jeg måtte sett liksom, at Gud har vært trofast, Gud har vært trofast, Gud har vært trofast, Gud har vært trofast, og så måtte, når jeg da hopper inn I pastorrollen, så vet jeg jo at, ja, jeg kan være litt profetisk, og si at ja, men Gud kommer til å være trofast, jeg vet det. Og da, når da et styre og en ganske vi har en liksom tungmynt eller omfattende ansettelsesprosess da I vår organisasjon som jeg tenker nå bra da når man når Gud og de tenker at kanskje at jeg kan gjøre en god jobb så gjør jeg det med formodighet men prøver å være så ydmyk som jeg kan uten at janteloven skal knekke meg helt da ja. Ja, og fortell om Salem I Bergen ja Salem I Bergen, trenger ikke det hele historien, en eldre menighet fra 1891. Har alltid hatt et fokus på de som ikke har hørt om Jesus. Kina var utgangspunktet, og etter hvert hadde det vært verden for Kristus, som liksom vårt, vår visjon. Da. Har nå midt I sentrum, på siden av Johanneskirken. Vi har folk fra 0 til 100. Har tre gudstjenester I dag på lørdagskveld med studenter eller ungdomsarbeid på fredagen studentgudstjeneste I hovedsak på lørdagen familiegudstjeneste på formiddagen og så en litt mindre gudstjeneste på søndag 19 da, som litt mer sånn ned på som en medlemsmasse på rundt sånn 440 eller noe sånt og har man den engasjerte fin gjeng og ja Jeg tror jeg snakker på vegne av alle menigheten I Bergen og ellers, men at pandemien har satt en liten sånn knekk på oss da, og det måtte to år tilbake I tid, for meg så bare 25 år, det måtte nesten hele livet mitt, så måtte det vanskelig å si, ja, hvordan var egentlig Salem før pandemien, men ja, det vel litt sånn, sånn Salem I dag, og en engasjert gjeng, og, og det en, også en gjeng som kommer litt sånn spredt fra Kristen-Norge, som også, jeg tenker ser på som en velsignelse da. Så jobber vi litt med å få liksom, inn det DNA med at vi har lyst til å nå de unådde med evangeliet, og ja, man har lyst til at det skal måtte definere oss. Ja, og hva flere drømmer har du for menigheten? Ja, jeg har lyst til å få lov til å stå på de skuldrene som allerede og bygge videre på det, og ikke rive ned det som men faktisk bygge litt videre. Da. Og kanskje pandemien har gjort det, men jeg føler at en del av pilene våre peker liksom innover mot fellesskapet, og det kjempebra. Men når vi med så stor menighet midt I Bergen sentrum, så vil jeg så gjerne at pilene også skal peke utover, og vi har en åpen barnehage, og vi har et nærmiljøsenter, og de mye bra. Jeg har lyst til å se på hva vi gjør som menighet for å peke pilen utover. Og hvis Salem hadde blitt tatt vekk fra grasrota I dag, hadde Bergens befolkning savnet oss. Det noen spørsmål som jeg stiller meg da. Og så ikke det opp til meg, det opp til fellesskapet. Men det noen tanker som jeg har da. Jeg har lyst til at liksom, jeg skal peke utover betydende forskjell I Bergen. Ja. Og hvis det noen som ser på som lurer på om de kan ha noe å bidra med inn I en menighet ja. Hva vil du si til de? Så tenker jeg ja tenker jeg, nummer en, kontakt den nærmeste personen som du kjenner I menigheten eller kontakt oss, eller kontakt den menigheten som du så nå I Fløenkirken og så må det prøve en oppgave du gifter deg ikke med en tjeneste så prøv da, prøv å forberede deg som det virker som du og ja, prøv to ganger, kanskje ikke funker da og så kan du prøve deg som vertskap eller kanskje du kan lage en kake eller, altså uansett hva du holder på med så kan du bidra med noe I et kristen fellesskap og du har godt av det, altså de som ser på de har godt av å tjene jeg et resultat av det for du ofte å være med og bidra og det har vært godt for meg Mm. Og så du, dette siste spørsmål, men du opptatt av tverrkirkelighet I ja. Byen. Ja. Ja. Ja, jeg har fått oppleve det utrolige privilegiet å være ei kirke I Bergen. Jeg har fått lov til å stå I sånn tverrkirkelige sammenhenger, det elsker jeg. Og måtte når folk kunne snakke om, ja, Tabernakel, Betlehem, du har frikirken, du har kredokirken, salt og så. Ja, vi liksom et stort fotballag. Og noen kanskje venstre bek, noen venstre ving men når laget skårer så skårer laget ikke bare spissen
Og det synes jeg et privilegium, og det så bra i dag, så jeg vet ikke om jeg kan gjøre det bedre, men hvis jeg får lov til å gjøre det bedre, så har jeg lyst til å gjøre det enda bedre, fordi det så flott, og det så vakkert å se Guds kirke stå sammen for byen da. Ja. Mm. Kjempeflott å høre. Vi skal få lov til, vi sterkere sammen, og vi skal få lov til å stå sammen i denne flotte byen i fremtiden også. Mm. Tusen takk, Gjermund Øygarden, for at du ville komme i sofaen her på Live fra Bergen. Takk for at jeg kom. Ja, det var fint. Nå har vi fått blitt bedre kjent med den unge, den nye, freshe pastoren i Salem i Bergen. Og det var veldig flott.